Da kan alle matelskere sette seg ved bordet, for nå er det tid for de topp 10 villigste måltider servert i Scooby-Doo. Og middagen er klar. Nam, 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 nam. På 10. plass finner vi Scooby og Shaggy med den villigste buffeten full av mat fra landsbygda. Dessverre er det ikke de eneste som er sultne. En geit som spiser kylling. Alt som er igjen er skjelettet. Skjelettet? På plass nummer 9 har vi det største smørbrødet vi noensinne har sett. Og pass på! Og vi smører ikke tjukt på når vi sier at dette var flaks. Det var meg. På 8. plass. Alle vet at hunder elsker bein. Men er ikke en dinosaurknokkel litt i eldste laget, Scooby? Alle drømmer om å spise som en konge. Vel, Scooby har prøvd det. Som en farao, vel å merke. Ja, ja. Som er Scoobys befaler. Scooby og Shaggy elsker sterk mat. Liksom ikke verst, men de kunne trenge litt mer krydder. Men noen ganger drar de den litt for langt. Disse greiene burde gjøre susen. Guttene! Det var altså 6. plassen. Ta det chili, Scooby! På 5. plass. Kanskje dette er årsaken til at hunder ikke er velkomne på restauranter? Spis så mye du klarer virker ikke helt sunt for Scooby og Shaggy. Snart blir det vel Soupy-Doo. På 4. plass. Hvitløkspizza. En kjempestor hvitløkspizza med masse ekstra hvitløk. Varme, ja. Er dette et bra nok svar på spørsmålet? Det høres kanskje ikke så sprøtt ut å krydre pizzaen. Men en sånn mengde kan ta pusten fra hvem som helst. På plass nummer 3 er det tid for litt gjør-det-selv-mat. Ok, så bygger vi. Først litt peanøttsmør. Det gir oss en god grunnmur. Litt kjøtt blir et solidt gulv. Etasje. Ost. Andre etasje. Så gjentas det noen etasjer til. Salt, pepper, sennep, ketchup, majones, agurk. Men et 6-etasjes smørbrød? De skulle ha blitt arkitekter. Scooby og Shaggy liker ikke å snakke om det, men de pleide å jobbe som tollere på flyplassen helt til dette skjedde. Liksom dette er verdens beste jobb, eller hva? Plass nummer 2 går til den gangen de spiste alt tollgodset. Liksom, hallo, sjef. Dere har spist opp alt smuglegodset. Dere har sparken. Ja, arbeidsløse. Vi tar litt sterk saus. Og enda mer sterk saus. Og litt guacamole. Og chilipepper. Hva i all verden driver dere med? Vi lager liksom verdens største burrito. På 1. plass finner vi denne gigantiske godbiten. Velbekomme. Så kan vi gi deg gass etter spøyelser på plass. For kusser Scooby-Doo.